Ved Cosmo Clinic er brystforstørrelse et av de vanligste inngrepene. Vi bruker brystproteser hovedsakelig fra Motiva, som er svært myke. Hvis vi holder det opp, så ser man at protesen får et lett dråpeformig utseende, som gir deg det mest naturlige resultatet. Det at de er så myke, det gjør at vi kan legge inn protesene gjennom små åpninger, som gir deg et svært kort arr, helt ned i 3 cm. Og vi kan legge inn protesen enten under brystet eller gjennom armhulen. På konsultasjonen så vurderer vi om vi skal legge protesen over eller under muskelen. Og det er ditt utgangspunkt som bestemmer hvor vi velger å legge protesen for at du skal få det beste resultatet.